Bind 2.10, uke 5. Og vi er fortsatt på disse sidene her i læreboka og snakker om sammenstillinger. Kort oversikt. Først litt repetisjon fra siste uke. Spesielt fordi vi egentlig snakker om samme tema denne uka her. Så skal vi snakke om lokale sammenstillinger i motsetning til globale sammenstillinger som vi så på siste uke. Litt mer om scoring, og dette med gap-scoring spesielt. Og til slutt litt grann om inferens. Og som sagt, det er fortsatt disse kapittel 4 og 5 i læreboka som er relevante for dette temaet her. Så først litt repetisjon. Vi så sist uke på hvordan vi brukte det som vi kalte Nielmann-Wunsch-algoritmen, som en oppskrift på hvordan vi alltid kan finne beste globale sammenstilling mellom to sekvenser. Her har jeg to sekvenser, en linet opp her bortover horisontalt, og den andre linet opp her nedover vertikalt i dette som vi kalte DP-tabellen, dynamisk programmeringstabellen, den grå her. Og legg merke til, vi har et tomt symbol først i begge sekvenser. Og vi starter da ut med score 0, som er scoren mellom disse to tomme. Ingenting mot ingenting gir ingenting i score. Så har vi her oppe et scoringsskjema. Alle likheter gir ett poeng, sier det. Alle ulikheter gir minus ett poeng. Og hvis vi må innføre en indel et eller annet sted, så får vi også minus ett poeng for det. Og husk hva som er på en måte målet vårt. Målet er å finne beste globale sammenstilling. Og beste betyr nå høyest mulige skår. Vi er på jakt etter måten å sammenstille disse to sekvensene på, som får frem mest likhet, kan vi si. Og likhet gir positiv skår, ikke sant? Så jo høyere skår vi har, jo mer likhet har vi på en måte klart å tyne ut, da, kan vi si, av denne sammenstillingen. Og siden det er global sammenstilling, så skal alle symbolene være med fra begge sekvenser. Og det betyr at det er den scoren vi får helt ned i siste rute her, som er den vi nå er på jakt etter. Det er derfor det står et spørsmålstegn her. Fordi et hvert steg underveis her er sånn at vi begynner på en måte med den minste mulige sammenstillingen her, ingenting mot ingenting, og så prøver vi hele tiden å utvide den på beste mulige måte. Ja, vi utvider en eksisterende sammenstilling, forlenger den enten ved å ta inn et symbol til herifra, eller et symbol til herifra, eller et symbol fra begge. På den måten så øker sammenstillingen i lengde, kan vi si. Ja. Og vi prøver ikke bare prøver, men vi skal utvide hele tiden på beste mulige måte. Det første vi gjorde, husker vi, i algoritmen, det var at vi fyller inn scoreverdiene i første rad og første kolonne. Og grunnen til at vi starter der er for at det er fryktelig enkelt. Det er fryktelig enkelt, fordi det vi da gjør er å lage oss sånne litt sånn absurde sammenstillinger, kan du si, ved at vi bare inkluderer symboler fra den ene sekvensen, fra denne sekvensen her, eller fra den sekvensen ved å gå nedover sånn, ikke sant? Så vi inkluderer kun symboler fra den ene av de to sekvensene, så du får en maksimalt skjev sammenstilling, da. Men det er til en del veldig enkelt å gjøre, og det er veldig enkelt å regne ut hva slags score de får, for det er jo bare å starte ut med ingenting. Du får en symbol mot en indel, så får du to symboler mot en indel, tre symboler mot en indel. Så det er denne indel-scoren, altså, som vi bruker hele tiden her. Bruker ikke de andre to. For vi matcher aldri symboler mot hverandre, ikke sant? Bare symbol mot indel, eller indel mot symbol, hvis du tenker nedover her da. Derfor så blir det veldig enkelt å fylle inn disse scorene. Og disse pilene, de angir da på en måte fra hvilken rute kom vi når vi fikk den scoren her, for eksempel. Jo, vi kom derifra, ikke sant? For at nå fyller vi bare inn sånn, og vi fyller bare inn sånn. Så det var første steg, veldig enkelt. Så når vi har det, så kan vi begynne å fylle inn disse rutene, disse andre rutene. Og da husker dere sikkert at vi hadde en sånn vi måtte kladderegne tre mulige løsninger, og så valgte vi alltid da konsekvent den av de som gir oss størst score.
Ikke sant? Og på den måten så kunne vi da fylle inn bortover sånn og nedover sånn her. Og nå ser vi at noen løsninger, noen ganger det den der diagonale løsningen som best, noen ganger det den vertikale, nei horisontale sånn, og noen ganger det den vertikale som best, sånn, og det disse pilene som man gjør. Og noen ganger det to av de tre som like gode, som for eksempel her. Og sånn fortsetter vi nå og fyller inn og fyller inn og fyller inn fra, hva skal vi si, øverste venstre hjørne mot nederste høyre hjørne. Og før eller siden da, så kommer vi dit. Og her fikk vi da score 0 i siste rute, og det da scoren til den beste globale sammenstillingen vi har. Og legg merke til at denne scoren kan godt bli 0, og den kan også bli negativ til og med. Fordi, hvorfor det? Eller hvordan kan den bli det? Jo, for at hvis disse to sekvensene vi nå sammenstiller veldig ulike, da, så blir det jo samme oss som vi liksom tråkler oss igjennom her. Så blir det masse mismatcher og indeler og sånt. Ikke sant? Og da blir det kanskje flere minuspoeng enn det blir plusspoeng til slutt. Og vi kan ende opp med noe som negativt til og med. Fordi vi skal jo inkludere alle symboler. Ikke sant? Vi kan ikke stoppe liksom, før det blir negativt. Vi ser jo at det jo liksom steder inni her som vi kanskje kunne ha... Ja, jeg vet ikke om vi faktisk har noen steder inni her som positive score i det hele tatt. Disse sekvensene her var veldig ulike, så det enten null eller svagt negativt hele veien. Men det kan godt hende at du har liksom en periode sant, inni her som du har positive score, og så går det nedover igjen, fordi at sekvensene da kanskje like et stykke ut, og så de mer ulike mot slutten igjen. Så den scoren du får her kan få alle slags verdier egentlig. Og grunnen til at jeg nevner dette nå, det at vi nå straks skal inn på dette med lokale sammenstillinger, og da... jakter vi ikke på denne siste skårverdien, da jakter vi alltid på den høyeste, uansett hvor den inne i tabellen. Det skal vi komme tilbake til. Her ser vi da en mulig løsning på dette problemet. Så hvis vi går tilbake hit, vi står nå i siste ruta, så skal vi prøve å sette opp denne sammenstillingen og gjøre bruk av disse pilene. For nå har vi jo skårverdien, 0, sier den. Beste globale sammenstilling har 0. Hvordan ser den ut? Og da ser vi det at dette en måte å sette opp den beste sammenstillingen på. Ved å følge den pila der, men så ser vi at her det to piler vi kan følge videre fra denne ruta her. Og nå har vi da bare valgt å se på den ene, den veien her, ikke sant? Som en rød, som da går opp dit, ikke sant? Og så går vi tilbake dit, og så går vi tilbake dit. Og her har vi igjen to veier igjen. Så... Vi har i hvert fall to muligheter der, og den ene av de gir oss igjen to muligheter her. Så her får vi nå flere forgreninger. Men dette en vei da tilbake, og det gir oss da denne sammenstillingen her. Hvis vi tråkker en annen vei, du ser her oppe, så var det to alternativer der også. Disse to her. Det gir oss disse to sammenstillingene her. Nei, sorry. Og vi ser at det eneste som skiller de er hvor den der T-en dukker opp hen. Ser du det? Den T-en hopper litt frem og tilbake der. Du kan matche den T-en der, eller du kan matche den T-en der. Og det gir åpenbart samme score, ikke sant? Og det, når vi ser det sånn, så virker jo det fornuftig. Ikke sant? En match en match, og indels indels her. Der har vi en annen mulighet. En ny forgrening igjen, som gir den sammenstillingen, de er også null. Og her har vi en tredje mulighet, fjerde blir det vel, til og med, vi har sett på nå, som igjen gir en score på null. Så når du skal tråkle tilbake sånn, så må du på en måte ta en og en vei, men du må på en måte forfølge alle veiene da, og sette opp alle de alternative sammenstillingene som like gode i dette tilfellet her. Lokale sammenstillinger. Så, hva vi snakker om nå? Lokal sekvenssammenstilling. Vi så sist uke på en global sekvenssammenstilling, og dette et eksempel på en. Her har vi to sekvenser som vi har sammenstilt globalt, det vil si at vi har matchet hele den ene sekvensen mot hele den andre sekvensen, og vi har puttet inn sånne indels her og der,
på en sånn måte at vi får høyest mulig score når vi summerer opp her nå. Hvis vi summerer opp score på hver posisjon her nå, så blir det den høyeste mulige det vi kunne få til her nå med de scoringsreglene som forelå. Og da ser vi at ja, det blir jo siden det en global sammenstilling, siden alt med, så blir den ganske lang, og den får typisk en del sånne indels, gaps som vi sier. En lokal sekvenssammenstilling derimot, her har jeg akkurat de samme sekvensene, en gang til, men her er det en lokal sekvenssammenstilling. Og legg merke til at dette er den lokale sammenstillingen. Her har jeg skrevet symbolene utenfor med små bokstaver, bare for å highlighte enda mer hva det er. Det er dette området her som vi har sammenstilt. Og hva er det vi umiddelbart ser forskjell mellom disse to sammenstillingene, en lokal og en global? For det første, den lokale, det er da bare biter av begge sekvensene. Det er denne biten fra den ene sekvensen og denne biten fra den andre. Og der ligger jo da det begrepet lokal, ikke sant? Det andre vi ser er at det er faktisk ingen indels her. Og det er ikke en eneste mismatch heller. Den er en fantastisk bit, altså som er helt identisk like disse to sekvensene. Og det var helt umulig å få fram her oppe. Hvorfor fikk vi ikke fram det her oppe? Jo, forklaringen ligger i at vi ser denne biten ligger ganske tidlig i denne sekvensen her, mens den ligger mot slutten i denne sekvensen her. Så hvis vi skulle ha fått fram denne partiet her da, i den globale sammenstillingen, så måtte vi ha pøsa på med masse indels i starten her, ikke sant? Og masse indels mot slutten her, for å få det til å gå opp. Og da vil ikke dette her, da vil ikke det der partiet i midten med likhet være nok til at vi får en bedre score. Her oppe, altså i det globale tilfellet, så lønte ikke det seg å leite etter den der lokale likheten her, for da må du, kostnaden med å ha så mye indels i hver ende, bli for stor. Så vi fikk ikke fram at disse to sekvensene hadde et parti som var veldig likt i den globale sammenstillingen. Men det ser vi her. Det ser vi her. Så global sammenstilling brukes typisk for å sammenligne da omtrent like sekvenser. Og de bør også være ganske nært beslektet for at det skal ha noe særlig mening, tenker jeg. Hvis de er veldig fjernt beslektet og har veldig lite likhet, så får du selvfølgelig en global sammenstilling med en veldig dårlig score, og den gir deg på en måte ikke noe annet enn å si bare som sånn at disse to sekvensene var veldig ulike. Ja, så når vi ser på nesten like gener for eksempel, så er det meningsfylt med en global sammenstilling. Lokale sammenstillinger er derfor mye vanligere i praksis. Rett og slett fordi vi vet fra før at visse deler av sekvenser, enten det nå er DNA eller protein, er viktigere enn andre. Altså det er partier i et gen eller i et protein som er viktigere enn de andre partiene. Disse delene er da typisk mer konservert. Altså de er beholdt på en måte fra opprinnelsen av. De har ikke blitt mutert på så mye. Rett og slett fordi at hvis du muterer disse viktige delene, så ødelegger du det som er essensen med hele genet eller proteinet. Og da dør du, på en måte. Ikke sant? Så de som har mutert der, de er forsvinnet fra historien. Derfor er det lite mutasjoner, eller høy grad av konserverthet da, i disse regionene, typisk. Det varierer selvfølgelig litt da. Men poenget er at likhet i disse delene er ofte viktigere enn den totale likheten. Så hvis vi går tilbake til eksempelet her, denne globale sammenstillingen her er kanskje ikke så interessant, hvis det er sånn at det er det området her som er viktig. Disse to sekvensene har dette området begge to, og det får vi fram med en lokal sammenstilling. Så lokale sammenstillinger er mer brukt faktisk enn de globale. For å se på algoritmen da, for å lage de lokale sammenstillingene, så starter vi med å se på bare den vi så på sist uke.
algoritmen for den globale sammenstillingen. Fordi det bare den algoritmen for de lokale sammenstillingene nesten helt like. Det skal vi se nå. Så dette så vi siste uke. Vi har to sekvenser, vi kaller X og Y. Så innfører vi disse der blanke symbolene helt først i hver sekvens. Og så har vi en skåringstabell, og vi har en eller annen gap score, eller et straff. En minuspoeng for å innføre en gap. Ja. Så slenger vi opp denne DP-tabellen, som vi kalte den. Det den jeg har her nå. Litt andre farger, ikke nok, men det den. Liner opp sekvensene sånn, ikke sant? Og nå X1 og Y1 disse tomme symbolene, da, så, ikke sant? Innførte de her. Med null opp i hjørnet der, og så skal vi tråkle oss igjennom og finne den scoren der. Og her oppskriften vi skal følge, da, ikke sant? Og dette så vi siste uke, vi må kladderegne. Vi kan fylle inn første rad kolonnen, så må vi kladderegne disse her. Vertikal, horisontal, diagonal. Og scoren vi ute etter da den i rute MN, altså den siste der. Og så får vi scoren ved å nøste oss tilbake fra den ruta og opp til startruta her oppe. Ja. Så vi starter alltid der, og vi ender alltid der i den siste. Den lokale algoritmen for å finne beste lokale sammenstilling. Den kalles da Smith & Watermans algoritme. Og den nesten lik. Så den tar jeg nå på neste slide og legger merke til. Blup, der. Og legger merke til at det nesten likt. Her ser dere forskjellene. Og da ser vi det at det litt forskjell i den DP-tabellen. Det en helt tilsvarende DP-tabell, men det litt andre ting vi jakter på her. Ups. Det også et fjerde element her i denne kladderegningen vår. Og så det litt annerledes hva vi på jakt etter. Så beste lokale sammenstilling, Smith-Waterman. Vi starter ut med det samme utgangspunktet. To sekvenser, innfører igjen en sånn tom symbol i starten på hver av de, og har samme score og gap-straff kanskje. Det helt uavhengig av om det lokale eller global, hvordan disse ser ut. Og så setter vi opp akkurat samme tabell. Exakt samme liksom, rutetabellen der. Rutenettet. Og så starter vi, og så algoritmen sånn, og her i rødt av det som forskjell fra forrige gang. Start med å fylle inn første rad og første kolonne med null, med nuller. Så det annerledes, ikke sant? For jeg husker fra global at det der fylte vi inn med sånn akkumulert gap-straff bortover og nedover. Så det blir liksom mer og mer minuspoeng, jo lenger bortover og jo lenger nedover vi kom. Det skal vi ikke gjøre nå. Nå skal det bare fylles inn med nuller. Og det skal vi se om et litt øyeblikk hvorfor. Det kommer her nemlig. Når vi så skal begynne å fylle inn resten av tabellen, så det på samme måte som sist. Vi må kladderegne, og det de samme tre måtene å bevege seg gjennom tabellen på som sist. Akkurat det samme. Eneste forskjellen det at når vi har regnet ut disse tre kladdeverdiene her, hvis alle de tre negative, så velger vi null som det fjerde alternativet her. Så null alltid med som et fjerde alternativ, og så skal vi ta maksimum av disse fire alternativene. Og det betyr at hvis alle disse tre her kommer ut med noe som dårligere enn null, så det null som maksimum. Men hvis en av disse kommer ut med noe som bedre enn null, så det den vi velger sånn som før. Den som får best av disse. Så høyest verdi av disse fire det vi velger. Og akkurat på samme måte som før, vi legger inn sånne piler avhengig av hva vi valgte. Hvis vi valgte en av disse tre her. Hvis vi valgte en av de tre, så legger vi inn en pil. Hvis vi derimot endte opp med det fjerde valget, så legger vi ingen pil. Og hvorfor ikke? Jo, ja, det kan vi dvele ved litt grann om et lite øyeblikk, men la oss gå gjennom algoritmen først. Så der har vi på en måte den der slaveutregningen, ja, som vi har sett litt på manuelt. Nesten som før, bortsett fra at vi da har null. Og så, det vi leter etter nå ikke score i siste rute, nødvendigvis. Det kan være det, men ikke nødvendigvis. Vi leter nå etter ruta med størst score. Uansett hvor.
Det skåren til den beste lokal. Og den kan for eksempel dukke opp der, ikke sant? Eller der, eller der. Samme hvor den så det den med høyest skår vi nå på jakt etter. Og når vi først har valgt den ruta som har høyest skår, så den der tilbaketråklinga akkurat som før. Men vi tråkler oss ikke helt tilbake til starten. Vi tråkler oss bare tilbake til første gangen vi kommer over en rute med null. Første gang vi har en nullrute, eller når pilene slutter, kan vi si. Det egentlig mer korrekt. Så tilbaketråklinga blir da som regel litt kortere, selvfølgelig. Sant? For at vi, når vi så på global, så skulle vi liksom gjennom hele tabellen tilbake. Nå ikke sikkert vi skal gjennom hele tabellen, tvert imot. Veldig ofte så skal vi bare en ganske kort bit. Og da får vi altså en sammenstilling som inneholder en bit fra den ene sekvensen, og en bit fra den andre sekvensen. Så algoritmen ganske lik. Så la oss se litt på dette her en gang til. Vi innfører først dette null-symbolet i alle sekvenser. Og det akkurat sånn som vi gjorde sist, ikke sant? Vi setter opp DP-tabellen med den ene sekvensen vertikalt, den andre horisontalt. Dette akkurat sånn som sist. Og så fyller vi inn med nuller. Og hvorfor det nuller? Hvorfor det ikke disse minus verdiene fra gapstraffen. Jo, det fordi at hvis dere husker på forrige slide, så hadde vi det der fjerde alternativet da, med score 0. Så hver gang vi får et resultat, kan du si da, på kladderegningen vår som blir negativt, så putter vi 0 i stedet. Og hvorfor 0? Jo, husk at vi begynner på 0, helt øverst i tabellen. Og vi jakter nå på beste lokale sammenstilling. Og null på en måte det du får ved å ikke ha noen sekvens mot noen sekvens. Og det markerer et slags bunn, et slags gulv da, kan vi si, i hvor lav likhet vi kan ha og fortsatt kalle det likhet. Så en sammenstilling som har score lavere enn null kan aldri bli en beste lokale sammenstilling, for du kan alltid finne noe likhet. Det alltid ett symbol da, i den ene sekvensen som matcher ett av symbolene i den andre sekvensen. Tenk på det sånn. Og da må du i hvert fall få litt score for det. Og siden vi på jakt etter beste lokale, så kan jo ingenting, så kan ikke den beste bli dårligere enn det. Liksom. Så det vi gjør når vi innfører denne nullen som et fjerde alternativ, det at vi egentlig restarter hele sammenstillingen. For husk at vi starter opp i det venstre hjørnet med null. Men hvis vi har sett masse ulikhet, da, så glemmer vi på en måte den delen av sekvensen, og så starter vi på nytt lenger ned. Verdi i rad I og J blir den største av disse fire alternativene her. Ikke sant? Først den der som vi kaller diagonal, og så det den der som vi kaller vertikal. Vi beveger oss en rad ned. Eller horisontal, at vi beveger oss en kolonne ut mot høyre. Og så legger vi på disse gap, altså indel-scorene. Ikke sant? Og her det da score for å matche XI mot YJ, enten det nå en match eller mismatch, da, så får vi en eller annen scoreverdi der. Og så null som det fjerde alternativet. Og så sier vi, legg inn en peker dersom en av de tre første her kom ut som det beste. Hvis ingen av de tre kom ut som den beste, så betyr det bare at sammenstillingen frem til der du nå står, så dårlig at den gir negativ score, ergo kan det ikke være del av den beste lokale sammenstillingen. Det kan ikke være del av den beste lokale sammenstillingen. For da får vi mer igjen for å bare starte på nytt, si at vi glemmer alt vi har sett fram til nå, og starte på nytt med score 0, akkurat som vi gjorde i øverste venstre rute. Så det en slags restarting, det vi gjør hvis vi velger det fjerde alternativet her. Og da legger vi ikke inn noen pekere, for da har vi på en måte
Da skal vi ikke tråkle oss videre tilbake fra den ruta vi da i. Beste sammenstillingen, høyest score. Det for så vidt fortsatt, men nå kan høyeste score være hvor som helst i tabellen vår, ikke sant? Og så nøster vi baklengs, uten akkurat som før, til første rute uten pekere. La oss se på et lite eksempel. Her har jeg to små sekvenser igjen. Vi setter opp, først har vi skåringsregelen, og da ser vi her er skårtabellen. 5 poeng for alle form for matcher, minus 4 poeng for alle mismatcher, og vi gir nå minus 6 for en indel. I dette tilfellet her. Ok, så da har vi de tallene der som vi trenger. Da slenger vi opp denne DP-tabellen. Ene sekvensen linea her, andre der. Begge har fått et tomt symbol i starten, og vi starter med 0. Og så fyller vi inn første rad og første kolonne. Bare med nuller og ingen piler. Og hvorfor ikke det? Jo, for at vi tenker som sist, ikke sant? At når vi går utover her nå, så innfører vi symbolet herifra. Og ikke noe derifra, derfor så blir det indel, ikke sant? Så her blir det minus 6 på den. Ikke sant? Men poenget at den beste lokale sammenstillingen kan ikke begynne med minus 6, for da er det på en måte bedre å hoppe over dette her, og så begynne her i stedet. Eller begynne her, ikke sant? For at vi drar med oss minuspoeng fra, det blir ikke, altså siden vi har lov til å lage sammenstillingen så kort som vi bare vil, så drar vi ikke med oss minuspoeng på endene, ikke sant? Da kutter vi heller ut i endene da, og så blir det bedre score. Så sånn kan vi tenke. Derfor så legger vi ikke inn noen piler her, for dette her er da, alle disse nullene her kommer ifra det der fjerde alternativet, kan vi tenke oss. Og det samme nedover der. Så begynner vi å fylle inn på samme måte. Vi kladderegner og fyller inn beste score. Og igjen så er det det der fjerde alternativet som tydeligvis vinner her. Og det ser vi, for det at når vi matcher T mot G, ikke sant? Hvis vi går diagonalt sånn, starter med 0 og matcher T mot G, så blir det noe negativt, minus 4. Ja. Hvis vi starter der og bare innfører G mot gap, så får vi minus 6. Det var 0 fra før, minus 6. Og hvis vi starter der og bare innfører T mot gap, så blir det også minus 6. Så enten blir det minus 6 eller minus 4. Alle de tre alternativene er negative. Ergo så er det der fjerde alternativet nullen som vinner. Ingen piler. Og sånn blir det bortover dit og bortover dit, helt dit. Der fikk vi en positiv score. Og det er fordi at her har vi G mot G, ikke sant? Så her får vi nå en pil inn. Det lønte seg å starte her og innføre G mot G. Så her har vi i hvert fall en lokal sammenstilling da, som gir oss 5 plusspoeng. Og den sammenstillingen er veldig kort, ikke sant? Det er rett og slett bare G mot G. Den ser nå sånn ut, ikke sant? Det er G mot G. Den gir oss 5 poeng. Og hvis alt annet gir oss 0, så har vi i hvert fall den da, ikke sant? Dette er da beste lokale sammenstilling da. Ja, det er litt for tidlig å slutte å konkludere med det selvfølgelig, men sånn kan vi tenke at vi finner i hvert fall ett sted, at du har ett symbol her som er likt ett symbol her. Og da får vi i hvert fall noen plusspoeng der da, ikke sant? Ergo så kan ikke noen av disse andre være den beste. La oss fortsette. Fyller vi neste rad akkurat på samme vis. Og igjen så er det disse nullene som dominerer. Og igjen så var det da bare den siste, det blir akkurat det samme, for vi har en ny G her. Så igjen så får vi noen plusspoeng helt til slutten her da. Og så fortsetter vi, og her ser vi for plusspoeng, for nå er det plutselig T mot T, og der ble det plutselig plusspoeng, T mot T, ikke sant? Så det dukker opp noen piler. Og nå ser vi at når vi kommer til neste rute her nå, så begynner det å bli litt mer plusspoeng her, for nå lønter det seg å ta utgangspunkt i den. Ja, og så matcher også A mot A. Og da økte det plutselig fra 5 til 10 poeng.
Og nå begynner det plutselig å bli litt plusspoeng i de andre her, ikke sant? For at den 10-poengeren der, den sprer seg nå bortover sånn, ikke sant? Og nedover også. Så sånn ser det da ut etter at vi har fylt ut hele DP-tabellen. Og poenget at du må fylle ut hele DP-tabellen nå også. Det holder ikke å bare stoppe med en gang du tror du har en høy score, for det kan jo komme en enda høyere score lenger ned. Ja. Så du må fylle ut alt. Men når vi først har fylt ut alt, så tenker vi, hva er vi nå skal liksom jakte på her? Det er den. Der har vi den høyeste scoren. I den ruta der, 15 poeng, er scoren til beste lokale sammenstilling her nå. Og hvordan ser den sammenstillingen ut? Ja, da må vi tråkle oss tilbake akkurat sånn som vi gjorde før. Da starter vi den ruta her, og så følger vi den pila som gikk inn i den ruta. Ok, og hvis vi står der og backer diagonalt opp dit, så betyr det at sammenstillingen ender med å matche den T-en mot den T-en. Så det kan vi skrive opp her. Ok, da er vi i den ruta der. Hvordan kom vi dit? Jo, da gikk vi langs den pila der. Sånn. Og igjen så var det diagonalt, ikke sant? Da betyr det at vi inkluderer den A-en mot den A-en der. Og da øker sammenstillingen sånn. Vi bygger den opp bakfra. TT i siste posisjon, og nå A mot A. Da er vi der. Hvordan kom vi dit? Jo, igjen diagonalt, ikke sant? Vi kom inn sånn, og da var det den T-en mot den T-en som vi matcha der. Og sammenstillingen er sånn. Og der er vi ferdig, for nå er vi i en rute som ikke har noe pil videre. Ferdig. Sånn er beste lokale sammenstillingen i dette tilfellet her. TAT mot TAT. Vi ser det at det var da de tre første basene fra denne sekvensen mot de tre siste i denne sekvensen. Og legg merke til at scoren blir positiv. Den kan i hvert fall ikke bli negativ. For du ser at det er ingen negative tall her. Det finnes ikke et eneste negativt tall i denne tabellen nå. Sånn som vi så når vi så på global sammenstilling. Da kan vi fort ha masse negativ. Men når vi bare leter etter beste lokale, så er det ikke meningsfylt å ha negative tall. Fordi hvis vi hadde startet der oppe og tråklet oss ned hit, så hadde vi fått minus 6, minus 12, ikke sant? Før vi kom dit. Og så følte denne stien, da hadde vi bare hatt 3 poeng her da. Ja, da hadde jo ikke at dette vært optimalt i det hele tatt da, for da kunne vi bare valgt den altså. 5 er mer enn 3. Så vi restarter sammenstillingen her. Når vi ser at det blir negativt, så tenker vi at ok, da får vi bare glemme alt vi har sett ned hit, og så starter vi på nytt her. Og herifra videre kan vi finne en god del likhet, og det er akkurat det vi gjør, ikke sant? Vi har på en måte bare kastet den der G og G fra den sekvensen her, glemme disse radene her på en måte, så ser vi med en gang at vi får fram likheten i de to sekvensene. Ok, la oss se litt mer på dette her med scoring av sammenstillinger. Vi så siste uke hvordan hele prinsippet for å lage disse scoringsskjemaene er. Og da satte vi opp noen formler. Score for likhet og ulikhet. Score for likhet, altså matchende symboler da. Det kan være hva som helst, jeg bare bruker liten a for å symbolisere et eller annet symbol. Og nå, tenk på dette her nå som en posisjon i sammenstillingen, ikke sant? Der vi har et symbol over, stående over et annet symbol da. Men, og det at det står AA her betyr bare at det er matchende symboler, det er like, ikke sant? Den scoren vi gir for en match, det er da logaritmen til ratioen mellom to sannsynligheter. Det er sannsynligheten for denne matchen gitt at sekvensen er beslekta, dividert på akkurat den samme sannsynligheten gitt at de er ubeslekta. Så vi betinger altså på beslekta eller ubeslekta, og det gir oss da litt ulike tall. Ikke sant? Denne sannsynligheten endrer seg
når det beslektet kontra når det ubeslektet. Og vi ser at når det gjelder nevneren her, så kan vi da erstatte den der direkte med produktet av sannsynligheten for det symbolet og det symbolet i sekvensene våre. Fordi at det ubeslektet betyr at det uavhengig, og da en sånn simultan sannsynlighet produkt av de enkelte sannsynlighetene. I tillegg kan vi ikke gjøre det, for der det ikke noe uavhengig. Så der vi nødt til å ha et tall for denne sannsynligheten der. Og for ubeslektet, nei, sorry, for mismatcher, så er det akkurat samme formelen egentlig, altså. Så det egentlig litt kunstig at jeg har to formler her, for det egentlig samme greia. Det bare at her det da A og B som symboliserer at det to forskjellige symboler, men vi ser da at det jo samme formelen egentlig. Hvis du bare bytter ut A og B der med A og her, så det akkurat det samme. Dette kan vi også sette opp på en litt annen måte, kanskje. Og det kan være lurt å gjøre. Her har jeg nå, i stedet for skåringsmatrisen, som vi er vant til å se, så har jeg nå på en måte sannsynlighetsmatrisen for ubeslektet sekvenser. Så her har jeg nå for DNA i dette tilfellet her, da, en 4x4 matrise, ikke sant? Med de fire DNA-symbolene linea opp sånn. Og så ser vi at her har du nå sannsynligheten for å matche A mot A, gitt ubeslektet. Det rett og slett sannsynligheten for A ganger sannsynligheten for A. Og tilsvarende i hver eneste rute ser du at sannsynligheten for å matche A mot C er nå sannsynligheten for A ganger sannsynligheten for C. Dette det vi ser i nevnerne her oppe. Ja. Det der da et tilfelle her oppe, ja. Mens det her et tilfelle her. Og vi har da fire måter å matche på, det de på diagonalen her, ikke sant? Og vi har 12 måter å mismatche på da, de som står utenfor. Og legg merke til at det blir symmetrisk her, ikke sant? Fordi at den sannsynligheten der og den sannsynligheten der blir alltid lik. Om du matcher C mot A eller A mot C, det det samme. Det bare produkt av to sannsynligheter, ikke sant? Produktenes orden likegyldig. Så det den ene liksom, sannsynlighetsmatrisen vi kan sette opp. Her den andre, det da for beslekta. Og det da ikke så enkelt på en måte, for at til venstre her så det på en måte litt enkelt, for at her trenger vi bare sannsynligheten for de enkelte symbolene, og så faller alle tallene på plass med bare de fire sannsynlighetene. Alt bare en kombinasjon av å gange sammen to av de, ikke sant? Men her borte det ikke så lett. For her det ikke uavhengighet, så her må vi ta de ulike simultane sannsynlighetene hver for seg. Legg merke til at i tillegg til å skrive det da som de simultane sannsynlighetene, så har jeg også litt annerledes fonter her, ser du det? Jeg har med vilje lagd de fire diagonalelementene store, som betyr at det her det store sannsynligheter, typisk. Når det beslektede sekvenser, så betyr det at sekvensene ganske like hverandre. Ikke sant? Og det betyr også at det stor sannsynlighet for at de har samme symbol i samme posisjon. Så derfor så disse match-sannsynlighetene typisk ganske store, mens derimot mismatch-sannsynlighetene, de er da tilsvarende små. Mens her borte ser vi at alt litt sånn jevnstort overalt. Det ganske typisk. Og hvis disse fire sannsynlighetene for A, C, G og T, hvis de like hverandre, da, så blir det faktisk eksakt samme tall i alle 16 ruter her borte. Mens her borte blir ikke det. Her vil alltid diagonalelementene være større enn de som utenfor diagonalen. Det betyr ikke at alle diagonalelementene må være like store. Selv om det ser sånn ut her da, med disse fontene mine, men det nå bare ikke tolkt det så detaljert nøyaktig. Men altså, disse generelt store, mens disse utenfor diagonalen generelt små. Og når vi da skal lage skårmatrisa, som også en sånn 4x4 matrise, hvordan lager vi den? Jo, da tar vi for eksempel det elementet her fra beslektet matrisen, og deler på det elementet der i ubeslektet matrisen, ta logaritmen til det, og da har du skåren for A mot A.
Så da har du på en måte tilsvarende celle i skåringsmatrisen. Hvis du tar den sannsynligheten der, se på formelen, tar den sannsynligheten der, dividerer på den sannsynligheten der, og tar logaritmen av det. Det er akkurat det som står her. Og tilsvarende mismatcher, ikke sant? Skåren for å matche C mot G, hva blir det? Jo, det blir den sannsynligheten der, dividert på den tilsvarende sannsynligheten her borte, samme ruta. Ta logaritmen av det, og så får du da skåren i C mot G-ruta i score-matrisen, skåringsmatrisen. Så sånn sett så er det bare å ta element for element, alle verdiene herifra, dividere på de tilsvarende verdiene herifra, og ta logaritmen av det, og der har du skåringsmatrisen din. Hva er det som gjør denne score 0 spesielt? For dere husker kanskje at vi hadde en 0 i øverst i venstre hjørne når vi startet denne DP-tabellen, og også når vi lager disse lokale sammenstillingene, så har vi score 0 som en sånt fjerde valg som vi kan velge. Hvorfor akkurat 0? Hvis vi ser litt på denne log-ratio-formelen da, så ser vi det at hvis denne er positiv, hvis scoren er positiv, så trekker det i retning av at det er beslektet. Fordi det betyr en positiv score her, betyr bare at brøken her inne er større enn 1. Ergo at denne sannsynligheten er større enn denne. Altså sannsynligheten for det vi observerer, gitt beslektet, er større enn sannsynligheten for det vi observerer, gitt ubeslektet. Og det betyr at det liksom tipper i favør beslektet. Mens en negativ score er da selvfølgelig motsatt. Da er det nevneren som er størst, ikke sant? Og telleren er mindre, og brøken blir da mindre enn 1, og log av noe som er mindre blir negativt. Derfor så er score 0, det er akkurat grensetilfelle. Det er på en måte den nøytrale scoren. Så derfor så er det at vi bruker 0 som den der scoren for det, som vi starter ut med når vi starter å fylle ut denne dynamisk programmeringsalgoritmen, DP-tabellen, så starter vi med 0. For det er på en måte balansepunktet da mellom når vi ikke har noe data, når vi ikke har begynt å inkludere symboler, så stiller vi oss helt nøytrale, ikke sant? Er dette beslektet eller ubeslektet? 0 er akkurat grenseoppgangen der. Så jo mer det heller mot negativ side, jo mer negativ scoren blir, jo mer det tipper i favør av det ubeslektet. Og jo mer positiv score vi får, jo mer tipper i favør at disse sekvensene er beslektet. Og 0 er da grensepunktet. La oss se litt på dette her med scoring av gap. Vi har sett litt grann på det. En gap, det er altså en sekvens da, kan vi si, av en eller flere indels. Og indel er altså et ord som vi bruker som er bare sammensatt av to andre ord. Insersjon eller delesjon. Indel. Og et gap kan ha en lengde, og det er rett og slett hvor mange indels vi har. Her har jeg en liten sammenstilling der vi har to gaps. Her har vi et gap av lengde 1, for det består av en eneste indel. Mens her har jeg et gap av lengde 3, fordi det består av 3 indels etter hverandre. Men altså, vi har to gaps, ett her og ett her, som er større da. La oss se litt på denne sammenstillingen her. Dersom vi nå antar at de to sekvensene har et felles opphav, da, at disse er beslektet, Er det da sånn at den første sekvensen der, den i første rad her, har mistet noe? Er det derfor vi har et hull her i den sekvensen? Eller er det sånn at det er den andre sekvensen som har mistet noe? Nei, som har fått noe ekstra, siden disse hadde et felles opphav. Altså, var forfaderen til disse her med eller uten disse tre A-ene? Er det den som ligner på opphavet, og den her har endret seg? Eller er det denne som ligner på opphavet, og denne som har endret seg? Det klarer vi ikke å se når vi bare har disse to sekvensene.
Så i en parvis sammenstilling så det ikke mulig å se forskjell på en insersjon, altså at denne har fått innsatt noe ekstra, eller om det en delesjon, at denne her har fått delita, altså slettet noe. Og det derfor vi kaller disse bindestrekene våre indels, fordi de beskriver bare at noe har skjedd her, men om det har vært en insersjon eller en delesjon, det klarer vi ikke å bedømme når vi bare har to sekvenser. Uansett da, enhver sånn en gap som vi innfører, det i hvert fall et symbol på ulikhet mellom disse to sekvensene. For de matcher jo hverandre ikke her. Så på et eller annet vis de ulike. Enten det den ene som har fått mistet noe, eller den andre som har fått noe ekstra, så har det i hvert fall oppstått en ulikhet der vi har sånne indels. Og derfor så bør en sånn indel ha en negativ score, ikke sant? For at den trekker i retning av ubeslektet. Den trekker i retning av at de mer og mer ulike, da, disse sekvensene våre. Så derfor så har sånne gap score alltid, derfor de negative, da. Akkurat som mismatcher typisk negative, ikke sant? Men hva slags verdi skal vi da gi disse gap scorene våre. Kunne vi ha brukt det samme log likelihood ratio-prinsippet og bare sagt som så score for gap logaritmen til sannsynligheten for gap gitt beslekta dividert på sannsynligheten for gap gitt ubeslekta? Ja, tja, jo. Det høres ikke så dumt ut. Men det bare en ting som skurrer her. Og det at vi observerer jo aldri gap. Når du sekvenserer en DNA-sekvens, så det ikke sånn at det kommer ut sånne gaps i sekvensen. De jo ikke der på en måte, altså du ser jo ikke de. Det noe som vi innfører, disse gapene, når vi lager sammenstillinger, det da de dukker opp. Så derfor dette her, det ikke så lett å lage sannsynligheten for en gap når den aldri observeres i virkeligheten. Den kommer som en følge av noe vi gjør med disse sekvensene. Ikke sant? Så det å få opp en sannsynlighet for denne gapen gitt beslektet og ubeslektet, det ikke så åpenbart mulig. Men det vi kan tenke på, det i hvert fall at en sånn gap symboliserer jo en mutasjon. Det symboliserer en mutasjon. Og derfor skal det trolig skåres omtrent som en mismatch, da, ikke sant? For mismatcher også mutasjoner. Og da kan vi begynne å resonere litt. Det er åpenbart feil å straffe hver eneste indel like mye nå. Og hvorfor det? Jo, fordi hvis vi da har, tenk på den sammenstillingen på forrige slide. Hvis vi har et gap av lengde 1, så betyr det at vi har en mutasjon der. Det har enten kommet noe til eller forsvunnet noe. En indel. Men når vi har et gap av lengde 10, så det også en mutasjon. Det ikke sånn at den sekvensen har mutert en og en og en base, sånn at det har blitt en åpning på lengde 10. Mest sannsynlig så har alle de 10, enten de nå blitt tilført eller forsvinnet, kommet samtidig i en og samme hendelse. Så det fortsatt en mutasjon, men som litt større da, enn denne mutasjonen her oppe. Så hvordan skal vi egentlig score sånne gaps? Jo, det man har kommet fram til da, det er følgende liksom litt lurere regel. Vi bruker det vi kaller en affin gaps-straff, og det betyr at vi har to sånne gaps-scorer. Vi gir en ganske stor straff, altså negativ score, for å starte et nytt gap. Det det som kalles gap open penalty. Men når vi først har startet et gap, så gir vi en mye mindre straff, eller negativ score, da, for å forlenge det som allerede åpnet opp. Så gap extension penalty, den da ganske liten i forhold til denne. Så i stedet for å ha en og samme gap-straff hele tiden, så endrer den seg litt avhengig av om vi åpner en ny en, eller om vi bare forlenger en som finnes der fra før.
For eksempel, vi kunne tenke oss her, gap open, eller G1 som jeg kaller den her nå, minus 5. Mens gap extend, eller G2, er bare på minus 1. Og hvordan gir det seg utslag hvis vi tenker oss denne sammenstillingen igjen? Jo, hvis vi skal score her nå, hvis vi skal score denne sammenstillingen, og skal ikke score alt, men bare gapene, så vil vi sagt at her, har vi her starter vi en ny gap av lengde 1, den får da score minus 5. Det er den der G1, ikke sant? Vi starter en ny gap her. Så den ene der teller som minus 5. Hvis vi går bort hit, så den første indelen her, den får også minus 5, for her starter vi også et nytt gap, ikke sant? Men de to neste nå, de får bare score minus 1. Fordi de bare følger på den som vi allerede startet. Så vi har på en måte tatt støyten med å åpne gapet, og så får vi ikke så veldig mye mer straff ved at vi legger til en par til. Og da ser vi at selv om dette gapet her er t ganger så langt som den der, så får den bare minus 7, mens den her får minus 5. Så den får ikke så veldig mye mer straff enn den der lille. Og det er på en måte... Dette reflekterer akkurat det vi så på forrige slide, med at vi tenker at dette er en mutasjon, og dette er en mutasjon. Sånn sett så kunne vi sagt at det skulle vært minus 5 begge steder. Men ok, den er litt større da, så den skal ha litt mer straff. En stor mutasjon er på en måte en større forskjell mellom sekvensene enn en liten mutasjon. Så det henger litt på greip det at det skal være litt strengere straff for en større mutasjon enn for en mindre mutasjon. Men i all hovedsak så er det liksom den der minus 5-eren, ikke sant, som du får for å innføre en mutasjon da. Så hva betyr det i praksis? Jo, det betyr i praksis at vi favoriserer færre, men lengre gaps, framfor mange korte. Og både denne Needleman-Wunsch-algoritmen som vi så forrige uke, og Smith-Waterman's algoritme som vi så denne uka, de blir mer kompliserte når vi innfører dette regimet her. For nå har vi plutselig to sånne gap-scorer som vi må holde styr på. Men vi kan jo se litt på et eksempel her. Her har jeg nå to sammenstillinger, og den der er jo den samme som vi så der oppe. Det er de samme sekvensene, og hvis vi hadde bare hatt den der som vi brukte forrige uke, der vi ga enhver indel en score, så ville vi hatt altså en negativ score. La oss si minus 5 da. La oss si vi hadde gitt minus 5 for alle indels. Da hadde disse to sammenstillingene her nå scoret eksakt likt. Ser du det? Fordi vi har, ja, for det første da, så ser vi at vi har matcher. Vi har en match der, en der, to, og så har vi fire på slutten her. Vi har seks matcher, vi har en mismatch der, og fire indels. Ja. Og akkurat det samme har vi gjort på her. Vi har de samme seks matchene. Vi har G mot G der, T mot T der, og de fire til slutt, det er seks. Vi har en mismatch her, og vi har fire indels. Så med det der skåringsregimet fra forrige uke, sammen med hvilken av de, så hadde vi sagt at disse to sammenstillingene er like gode. Men når vi innfører denne her nå, så er de ikke like gode lenger. Fordi nå vil den her, det så vi her oppe på, den vil få til sammen minus 5 og minus 7, minus 12. Minus 12, ikke sant, i straff for de indelene våre. La oss si match og mismatch-scorene er de samme. Så tapet ved indels, eller ved gaps da, vil her være 12. Mens her borte får vi minus 5 for den. Vi får minus 5 for den. Vi får minus 5 for den, og minus 1 for den. Så vi får minus 16. Ergo så er dette her en mye bedre sammenstilling nå. Og det er utelukkende fordi vi har gjort dette grepet her. Vi sier det at det er mer fornuftig å lage sammenstillinger der du har få, men lengre gaps, enn å spre gapene utover sånn. En her og en der og en der.
For at dette her på en måte veldig mange, det tre mutasjoner, ikke sant? Mens den her bare to. Så dette reflekterer bedre likhet mellom sekvensene, ser vi da. Den venstre her. La oss se bare kort lite grann på hvordan disse dynamiske programmeringsalgoritmene endrer seg da. Ja. I all hovedsak, det er flere måter å gjøre det på, men dette er den vanligste. I tillegg til den vanlige DP-tabellen, store D, som vi har drivet og fylt inn for hånd, så må vi nå ha tre sånne tabeller til, like store. DD, den viser score for alle sammenstillinger som ender uten gap. DH viser da score for sammenstillinger som ender med gap horisontalt, og tilsvarende da ens tabell som viser score som ender med gap vertikalt. Disse tre trenger vi nå, i tillegg til den store D. Og når vi da skal fylle inn nye verdier da, i den der, så må vi gjøre bruk av disse her, og disse her må igjen fylles inn på denne måten her. Så vi ser at igjen så er det sånn maks av tre mulige, ikke sant? Pluss en sånn score for den. Maks av tre, tre mulige her også. Eller den der. Og til slutt da, så må vi fylle inn da, i den hovedtabellen vår, kan vi si, maks av disse tre her i samme rute. Så her har dere på en måte oppskriften, algoritmen på hvordan dette skal gjøres. Som dere sikkert skjønner, da, så blir dette her fryktelig mye kladderegning hvis vi skulle gjøre dette for hånd. Så det skal vi ikke. Dere skal slippe det og sitte og tråkle gjennom at det er for hånd, for det, hvis man har skjønt prinsippet, så holder det. Og man lærer ikke så veldig mye av å sitte og kladderegne enormt mye på det nivået her, synes jeg. Det som vi derimot kan gjøre, det er å programmere det i R, dette her. Så vi lager oss en funksjon i R som gjør det for oss. Det kan jo kanskje være en interessant tanke å ha med seg videre. Men legg merke til da at vi bruker da denne GN, denne gap open. Den bruker vi her, ikke sant? Ser du det? Så, og her har vi da G2-en, ikke sant? Og her har vi G1, så de kommer inn her. Så for her på en måte forlenger vi, her åpner vi en nytt gap, mens her forlenger vi en som allerede foregår da horisontalt. Mens her forlenger vi en som foregår vertikalt, mens her åpner vi en ny gap da. Til slutt litt om inferens. Fra score til p-verdi. Så tenk deg nå at vi har funnet da beste lokale sammenstilling mellom to sekvenser x og y, og fått en score-verdi, og la oss kalle den bare s av x og y. Da. Sånn. Det kan også være globale sammenstillinger, så alt jeg sier nå fungerer like godt på globale som på lokale, men nå bruker jeg lokale bare fordi det var det vi snakket om denne uka her. Så vi har altså fått en score, og så lurer vi på hvor stor er denne scoren egentlig? Vi vet jo det at jo større denne scoren er, jo likere er disse to sekvensene hverandre. Jo mer likhet de har, jo større score får vi, for vi får flere matcher, ikke sant? Og det samme gjelder om du har DNA eller proteinsekvens, aminosyresekvenser. Fordi alle matcher gir positive score, ikke sant? Vi vet jo altså at bildet er litt mer variabelt hos proteinene, men det er alltid sånn at jo større score, jo mer liksom likhet indikerer det. Men hvor stor er egentlig en stor score? Hvordan reflekterer dette likhet på en måte? Hva mener vi med en stor score da? Ja, for å ha noe som helst mulighet for å gjøre noen betraktninger der, så må vi ha en referanse på en måte. Ikke sant? Vi kan jo for eksempel tenke, hva er den minste mulige verdien da? Ja, for lokale sammenstillinger så er jo null. Det minste scoren du kan ha er null, ikke sant? For globale så kan det jo være så negativt som bare det, ikke sant? Men for lokale så er det i hvert fall en nedre verdi da, null. Hva er største verdien?
Ja, det kan vi også si litt om, i hvert fall hvis vi har DNA-sekvenser og bare har sånn samme score for alle matcher. For da er det jo bare å tenke at ok, hvis de er maksimalt like hverandre, så er antall matcher det samme som lengden til den korteste av sekvensene. Ser dere den? At hvis den korteste sekvensen er helt identisk lik en bit i den lengre sekvensen, sånn at du får bare matcher hele veien, så er det jo bare å multiplisere matchscoren opp med antall posisjoner i den korteste av disse to sekvensene. Men ingen av disse to bruker vi i noe særlig stor grad. Kanskje den siste her i en viss grad. Men la oss se på en annen måte å skaffe oss en slags referanse på. Hvor stor score ville vi typisk fått hvis disse to sekvensene var ubeslekta? Det er et godt spørsmål å stille seg. Når vi skal se på den scoren vi har her, er den stor eller liten? Ja, da må vi kanskje ha en peiling på hvor stor er de vanligvis da, dersom de er ubeslekta. Og det er akkurat det vi gjør. Vi lager oss en hypotesetest. Som vi setter opp sånn, som vi alltid gjør på hypotesetester. Dette skal dere ha vært borti i statistikk. Vi definerer da en nullhypotese, som vi kaller H0. Som er på en måte den situasjonen, den liksom konservative situasjonen, som sier at X og Y er ubeslekta. Det er ingen sammenheng mellom disse to sekvensene. Det er nullhypotesen vår. Alternativhypotesen er da det motsatte, nemlig at de er homologe, disse to sekvensene. De er beslekta. Og legg merke til at disse to hypotesene til sammen utfyller alt. Det finnes ikke noe liksom, tredje alternativ her nå. Enten er H0 sann, eller så er H1 sann. Og det kan ikke være noe annet. To konkurrerende hypoteser. En p-verdi, den angir da sannsynligheten for å score minst så stor score som vi får ved SXY, gitt at det er H0 som er sann. Så vi tar utgangspunkt i denne H0-situasjonen. Og så spør vi oss hvor store er scorene vanligvis da, og hvor stor er vår score i forhold til de? Hvor stor er, og hvis vår score er veldig stor i forhold til de, så betyr det at den sannsynligheten for at vi kan få til en sånn score, gitt at H0 er sann, den er ganske liten. Og hvis den er liten, så forkaster vi H0. Da sier vi at da er de beslekta, disse sekvensene. Så sånn kan vi altså bevege oss fra scoreverdi til p-verdi, ved at vi tar utgangspunkt i disse to konkurrerende hypotesene. Og så må vi nå på et eller annet vis få fram denne sannsynligheten her for denne scoren vår, gitt at H0 er sann. Det skal vi se litt på hvordan vi på en måte resonnerer. Tenk deg da at vi har istedenfor sekvensen Y, som vi sammenligna mot X. Så kan vi bytte ut y-en med en drøss sekvenser her, som jeg kaller u1, u2 opp til un. Disse er tilfeldig utvalg av sekvenser som vi vet er ubeslekta med x. Det er ikke noe spørsmål her. Disse vet vi er ubeslekta med x. Disse skal være akkurat like lange som sekvensen vår y. Men ellers så skal de på en måte bare være tilfeldig utvalg av de sekvensene som vi vet er ubeslekta med x. Legg merke til at hvorvidt det er x-en vi beholder og bytter ut y-en, eller om vi beholder y-en og bytter ut x-en, det spiller ingen rolle. Spiller ingen rolle, faktisk. Du velger bare en av de opprinnelige sekvensene, tenk deg det, og så bytter du ut den andre med sånne tilfeldige utvalgte sekvenser som vi vet er ubeslekta. Og så gjør vi sammenstillingene, ikke sant? Så finner vi beste sammenstillingsscore for x mot u1, x mot u2, x mot u3 osv. oppover til un. Og alle disse her blir da tilfeldig variable. Det blir en verdi, ja. Dette blir en verdi, dette blir en verdi. Alle sammen blir verdier som hopper litt opp og ned. Tilfeldig variable. Det blir ikke den samme hver gang, ja. For at disse u-ene er ulike hverandre. Så selv om x-en er den samme hele tiden, så er u-ene. Så det som blir beste lokale sammenstilling her, er ikke det som blir beste lokale sammenstilling her, ikke sant? Dette vil hoppe opp og ned hele tiden.
Men poenget det at disse verdiene, da, disse S-ene her, de har en eller annen sannsynlighetsfordeling. En tetthet. Og den kaller vi da nullfordelingen, fordi dette er fordelingen til skårverdier når nullhypotesen er sann. For vi vet at den er sann nå, ikke sant? For disse U-ene er den sann. De er ubeslektet av de. Og da kan vi jo tenke oss her da, at vi har laget et slags histogram da, over disse SXU1, ikke sant? SXU2, SX, masse sånne. Og så har vi skåraksen utover her nå. Og så teller vi bare opp hvor mange fikk skår imellom 20 og 22 eller noe sånt, ikke sant? Det er stolpehøyden der. Og hvor mange ligger mellom 22 og 24, det er stolpehøyden der, ikke sant? 24 til 26, stolpehøyden der, og så videre. Og da ser vi at det store flertallet ligger her på skår sånn, ja, mellom 20 og 50, liksom. Så her et sted ligger de fleste. Og dette, ja, og her har jeg satt opp nullhypotesen, bare så vi skal huske de. Og dette her er da det vi kaller nullfordelingen. Fordelingen til skårverdier, gitt at H0 er sann. Og nå kan vi komme trekkende med vår opprinnelige skår, X mot Y. Og så kan vi se, hvor ligger den på aksen her nå? Hvis den legger seg midt inne i haven her, så sier vi, ok, ja, men da er jo denne skåren vi nå fikk, den er omtrent så stor som vi forventer å se når det er ubeslektet sekvenser. Ergo så er sikkert X og Y ubeslektet også, ikke sant? Men hvis vår skår ligger oppe her, eller kanskje enda langt ute i her, ikke sant? Da sier vi at, nei, denne skåren er så stor, at dette her kan ikke skje ved tilfeldig, altså du kan ikke trekke tilfeldige ubeslektede sekvenser og få en så stor skår, og det kan du selvfølgelig, men det er ekstremt usannsynlig da, ikke sant? Du ser da at den blir færre og færre utover her, ikke sant? Det ligger en der på litt over 80, men kommer over 100 for eksempel, altså, da må du virkelig gjøre veldig mange sånne trekninger for at du skal tilfeldigvis dukke opp en med en så stor skår. Og det er nettopp p-verdien. Den sannsynligheten for å ende opp det med en skår så stor som den vi fikk mellom x og y, da. Gitt at du har denne fordelingen her. Vi kan gjøre dette her ved simuleringer, og det skal du gjøre litt på øvingene, derfor så viser jeg det her nå. Så her har vi x-en vår, og her har vi y-en vår. De opprinnelige, ordentlige sekvensene, for å si det sånn. Så gjør vi en sammenstilling av de, og vi får en skår. Ikke sant? Dynamisk programmering ender opp med en skår for de. Et tall. Så tar vi og beholder x-en vår, men så bytter vi ut y-en med en u1. Og legg merke til at den skal være akkurat like lang som y-en. Det er litt viktig. For ellers så forskyver du på en måte hele skårings... altså, selv om du leter etter lokale sammenstillinger, så er lengden på sekvensen en faktor fortsatt. Fordi jo lengre sekvens du har, jo større sjans er det for at du ved tilfeldighet finner noe som matcher. Så lengden må være den samme. Men disse sekvensene her, de simulerer vi nå på PC-en. Og da vet vi helt sikkert at H0 er sann. For at når det bare er en simulert liksom, tullesekvens, så vet vi at den er ubeslektet med X, for det er ikke en ordentlig, liksom, det er ikke en ordentlig biologisk sekvens. Ikke sant? Den er bare lagd kunstig i datamaskinen. Og da er det i hvert fall ubeslektet. Og så gjør vi en ny sammenstilling der, og så får vi en score for den selvfølgelig. Og så bare bytter vi ut U1 med U2, og kjører kverna på nytt, og får en score for den også. Ikke sant? Beholder den første. Og så bytter vi ut med U3, kjører kverna på nytt, får en ny score. Og sånn gjør vi bare om igjen og om igjen og om igjen mange ganger. Til slutt så sitter vi med ganske mange av disse her scorene her. Og vi kan, og alle sammen er å se på som trekninger da, fra denne nullfordelingen. Og vi kan for eksempel lage et histogram basert på disse for å se liksom formen da, på denne fordelingen. Og hvis vi vil regne p-verdien direkte, så er det faktisk bare rett frem i den formelen her. Der denne hashtag betyr bare antall. Så her ser vi har lagt nå disse skårverdiene vi fikk fra simuleringene etter hverandre her i en vektor, og så har vi også med den opprinnelige XY-skåren. Ikke sant? Så derfor så er det, og det der, tegnet der, betyr nå bare antall av disse her som er større enn lik den.
Og da ser du at det må jo være minst en, da, siden SXY med inni her, så den jo selvfølgelig lik seg selv. Så den i hvert fall større enn lik den. Men det kan også være at noen andre her det da. Og så må vi dividere til slutt på n pluss 1. Og hvorfor n pluss 1? Jo, for vi har n simulerte verdier der, pluss den ene opprinnelige. Så derfor må vi dividere på n pluss 1. Da får du p-verdien rett ut. Så hvis vi tenker oss at vi har et eksempel her, da, en x-sekvens der, en y-sekvens der, vi sammenstiller disse og får en score på 88. Er det stort eller lite? Ja, da simulerer vi. Og hvis vi simulerer for eksempel 99 ganger da, og lager dette histogrammet, ikke sant, så kan det kanskje typisk se noe sånt nå ut. Her har vi score-aksen, og her ute ved den røde streken ligger den opprinnelige på 88. Ikke sant? Og da ser vi at disse her ligger jo mye lave. Vår score veldig stor i forhold til det vi forventer å se ved å bare simulere hvis H0 sann, for da skal scoreverdiene ligge rundt her, ikke sant? Og da kan vi få en p-verdi på 1/100. For at nå er det bare én observasjon av alle sammen som er like stor eller større enn SXY, og det er SXY selv. Så telleren i brøken vår fra forrige slide er 1, mens nevneren er nå n pluss 1, som er 100, ikke sant? Så vi har 1/100, en p-verdi på 1/100. Hvis du øker antall simuleringer, da, sånn, så får du selvfølgelig mange flere trekninger. Du får 999 trekninger nå, da. Så du kan lage et histogram med tynnere stolper og få litt bedre oppløsning. Ikke sant? Men det endrer jo ikke det store bildet noe særlig. Fortsatt så ligger denne ekstremt langt ute. Eller du kan gå opp på 9999 simuleringer da, ikke sant? Og få fryktelig mange. Og vi ser at når du kommer opp på så mange trekninger, så vil en og annen begynne å bli ganske stor. Ikke sant? Ved et rent tilfellighet så kan du komme opp, kanskje til slutt opp i en score så stor som det der. Men nå er plutselig p-verdien din nede i en 10.000-del. Ikke sant? Fordi at du har fortsatt bare en som er så stor som 88. Ingen av disse blå når opp dit, så det er bare den ene originale som er så stor som 88. Og vi skal nå dele på 10.000. Så nå har vi en p-verdi på en 10.000-del, og da begynner vi å bli ganske sikre på at dette her er her. Nå forkaster vi H0 og sier at disse sekvensene er beslektet. Så stor score er ikke mulig å få liksom, ved ren tilfeldighet når H0 er sann.